med om å snakke om et felt jeg føler jeg kan mye om. Voldsrisikovurdering i forhold til alvorlige psykiske lidelser og rusbelastning. Navnet mitt er Stål Bjørkli. Jeg er professor på Høgskolen i Molde. Jeg er spesialist i klinisk psykologi og har brukt et langt forskerliv på å undersøke og finne ut av hva som kan gjøre voldsrisikoarbeidet mer kvalitetsforbedret. Og jeg har en ganske stor forskningsproduksjon i løpet av de årene jeg har jobbet med det. Men nå skal vi prøve å gå inn i dette temaet her. På den korte tida som er tildelt, så vil det være vanskelig å gi en djup og veldig god presentasjon av dette temaet. Men jeg har valgt ut noen element som jeg skal snakke om. Og hvis du ser på temaoversikten her, så vil jeg snakke om hva er egentlig vold. Hvor ofte skjer vold, for eksempel i akuttpsykiatri? Hva er risikovurdering? Virker det? Og så kan vi være litt småkritisk på slutten, der vi snakker om må vi egentlig gjøre dette her da? Er det så viktig med risikovurdering? Så da kjører vi i gang. Hovedgrunnen til at jeg starter med definisjonen av vold er at hvis man skal ha et behandlingsmiljø som skal forholde seg til vold, så må det behandlingsmiljøet dele den forståelsen og definisjonen. Hvis man ikke gjør det, så vil det veldig fort ende opp med at en tror at den er enig, og så setter den i verk tiltak i forhold til vold, der noen definerer vold som en krenket person vil formulere det, mens andre definerer det mer operasjonalisert. Og denne definisjonen som ligger her er en relativt godt etablert definisjon, også internasjonalt. Så vold og voldsadferd, det er aggresjon som er kjennetegnet ved at adferden er innrettet på å påføre offeret alvorlig og eller livstruende fysisk skade og kroppslig krenkelse. Denne definisjonen kan deles, og det blir enklere å gjøre observasjoner når den har operasjonalisert vold på denne måten. Det som er det vanlige når man skal jobbe med vold og prøve å hjelpe personer som har disse problemene her, det er at vi blir redd, vi får problemer med å gå på jobben kanskje, vi kan bli hatefull, vi kan til og med tenke på hevn etter å ha blitt overfalt av en bruker. Det kan bli tristhet og fientlighet. Mange naturlige reaksjoner, men som ikke er gode utgangspunkt for å hjelpe den enkelte personen. Så våre reaksjonsmåter er veldig like de dyrene har. Enten så flykter vi, eller så går vi til angrep, eller så fryser vi, sånn som dyrene gjør, ved at vi blir apatiske og prøver å koble oss fra de personene som utøver volden i en arbeidssammenheng. Da. Det som kommer frem da er jo at det er stort behov for å kunne analysere og skaffe seg avstand, slik at den får kontroll over følelsene og kan jobbe og hjelpe på en rasjonell måte.
Og da er det veldig viktig at en har en forebyggende observasjon i forhold til om en voldsepisode skal skje. Det kan hjelpe på at vi reduserer antallet. Og så må vi også praktisere en forebyggende kommunikasjon for å kunne avrunde en eskalering. Det er gjort mange undersøkelser i forhold til hvor ofte skjer det, for eksempel i akuttpsykiatriske enheter, dette med vold og trusler om vold. Denne her meta-analysen av 128 studier som Len Bowers og medarbeiderne presenterte i 2011, viste at ca. 26% av pasientene i akuttpsykiatri hadde vist minst ei voldshandling. Hovedtyngden var fysiske eller verbale trusler, men også en relativt stor andel av fysiske angrep. I Norge så har vi tall fra egne undersøkelser, og her ser vi at rundt 15-20% har minst en gang utført trusler eller vold. 8-10% med voldsadferd, det vil si at den da har gått over til å gå til angrep på en person. Og 2-3% av disse tilfellene her, så har det vært alvorlig voldsadferd. Så i behandlingssituasjonen så er dette her et aktuelt problem, og det er viktig at vi klarer å komme oss videre fra redselen, uroa og det som ofte kan skje, uenigheter i personalet i forhold til voldsepisoder. Så hvis vi skal vurdere dette her og prøve å finne noe ut av det, så har vi ikke funnet den glasskula som vi kan bruke enda. Vi kommer aldri til å gjøre det heller, vil jeg tro. Men vi har utviklet metoder som blir kalt for risikovurdering av vold. Og dette skilles ikke, hoveddefinisjonen skilles ikke fra andre risikovurderinger som gjøres innen medisin og meteorologi og økonomi og så videre. All risikovurdering er en systematisk vurdering av en sannsynlighet for negative konsekvenser av en bestemt handling eller et bestemt tiltak. Målet med risikovurdering skal være å redusere risiko for sykdom og skade i vårt tilfelle. Hvis vi ser på forskjellige tilnærminger når det gjelder dette med risikovurdering, så er ustrukturert klinisk vurdering var der det startet. Der var det gjerne enkelt fagpersoner, leger, innimellom noen psykologer, som gjorde vurderinger uten at den egentlig hadde en veldig klar prosedyre for hva som skulle gjøres og hvordan det skulle gjøres. Det viste seg at denne typen vurdering tok feil i 2 av 3 tilfeller, altså en ekstremt høy feilmargin. Anamnestisk vurdering var det neste trinnet i historisk sett, og da begynte man å legge vekt på å se på hva det skjedde, hva var det med bakgrunnen til pasienten, og så videre. Og man begynte da å undersøke og utrede det som i dag er de historiske leddene i for eksempel HCR20. Det som utviklet seg etter dette her, det var aktuarisk vurdering. Det var en tilnærming, og er en tilnærming, som er strukturert. Det er organisert som et beslutningstre. Hvert redskap er et slags beslutningstre.
Og når du går gjennom de forskjellige spørsmålene eller leddene i redskapene, så munner det ut i en prosentangivelse når det gjelder hvor stor risikoen er for den aktuelle personen. Så redskapene brukes i dag, og det er særlig USA, og de er mye brukt. Men det som er den tyngste tradisjonen i Norge i dag, det er da strukturert klinisk vurdering. Og der har vi redskap som HCR20 og VRISK10 som vi kan bruke i den typen utredning. Hovedpoenget med strukturert klinisk vurdering, det er ikke å gjøre vurderinger, men det er å inkludere i vurderinger risikohåndtering og behandling. Det vil si at du gjør vurderinger for å redusere risiko. Den risikoen reduseres best hvis du har planer for hvordan risikoen skal dempes, og også behandlingstiltak i forhold til vekst og utvikling, og ikke minst det å gjenskape håp, som mange av de voldelige pasientene ikke har. Her ser vi da en liten liste av risikovurderingsredskap. Det har eksplodert i senere år, og jeg kommer ikke inn på alle disse her. Jeg vil bare vise dette som et bilde på et vekstområde innenfor risikovurdering. Virker dette her da, når du gjør risikovurdering, og har den en treffsikkerhet, eller er det skudd i blinde, eller hva er det egentlig? En av de største undersøkelsene som er gjort er Sina Fasel og medarbeidere sin publikasjon fra 2012, en metaanalyse med 73 studier og nesten 25 000 pasienter som var vurdert og oppfylt etter vurdering. Når det gjelder å skille ut risikopasienter, så har de strukturerte kliniske redskapene og de aktuariske moderat til god treffsikkerhet. Når det gjelder å skille ut lav risikopasienter, så er treffsikkerheten meget god. Det vil jo si da at det skal mye til at pasienter som ikke har en risiko, blir holdt igjen utover den tiden den ville ha vært der på grunn av voldsrisiko hvis den ikke har det. Det å bedre treffsikkerhet for vold er et aspekt av dette her. Hvis vi differensierer dette inn i seksualisert vold for eksempel, og også å gjøre risikovurdering i forhold til kriminalitet, så vil den vanlige fysiske volden, treffsikkerheten der, er mye større enn for de to andre. Det man må være obs på er når man leser studier som har undersøkt på gruppenivå, så må man alltid ta forbehold for at bevegelsen ned til at dette skal kunne hjelpe på individnivå, krever en omformingsprosess. Så man må tilpasse så godt som man kan. Man må ikke la redskapene bestemme hva som er viktig. Det som bestemmes, det er individspesifikt. Det er det som er det avgjørende. Og man kan ha en veldig lav risikoskåre på et redskap, men samtidig har veldig høy risiko på grunn av en eller to individspesifikke risikofaktorer. Så når vi skal prøve å finne veien, så kan vi vel kanskje havne i en situasjon her. Det er både footpath og cyclepath.
Og jammen er det ikke psykopater i horisonten. Så går jeg litt videre inn i forhold til strukturert klinisk vurdering av voldsrisiko. Vi skal også snakke om hvordan snakker vi med en person om vold, altså i innledningen, altså på et tidlig stadium. Så si litt om screening av risiko, og så skal jeg endelig samle noen tråder her til slutt. Det som er av størst betydning innenfor den strukturerte kliniske vurderingen, det er hva slags individuelle samhandlings- og sosiale faktorer er forbundet med økt risiko for vold hos den enkelte. Det vil si at man skal se etter det indre hos en person, man skal se etter samhandlingskapasiteten til personen, man skal se etter sosiale eller kontekstfaktorer som kan moderere eller øke risikoen for vold. Så utfordringen er, som jeg nevnte i sted, at vi må finne strategier for å redusere risikoen som vi har identifisert. Hvis vi ikke gjør det, så er det ikke mening i arbeidet. Og det som er tredje og kanskje den største utfordringen i dette her, det er hvordan skal vi klare å sikre at de planlagte risikostrategiene blir gjennomført i den aktuelle sammenhengen. Og det er en av de store akilleshælene, det er oppfølging og gjennomføring. Så skal jeg prøve å gi noen sånne tips i forhold til å snakke med en person som du har fått identifisert en mistanke om vold, eller du har fått opplysninger om vold. Da. Det er innmari viktig, som med alle andre ømtålige temaer, så er det innmari viktig at den ikke starter før han har en bra nok relasjon til brukeren. Det beste utgangspunktet er at brukeren selv forteller om et voldsproblem, eller at kanskje andre som kjenner brukeren har introdusert temaet. I sånne samtaler så er det veldig viktig å skille mellom sinne og vold. Det er viktig å klargjøre at mens sinne er et ubehag, et uønsket tilstand som ikke medfører trussel om eller reell påføring av fysisk vold på andre personer eller fysisk skade på andre personer, så er vold definert som akkurat det, nemlig det å påføre eller true om å påføre fysisk vold eller kroppslig krenkelse på den aktuelle personen. Og det å klargjøre den forskjellen kan gi en inngang for en videre samtale om sinne til personen. Og hvis den kan snakke om sinne, så vil det ofte kunne komme videre til vold som tema også. Det er viktig at den snakker om vanskelige eller sårbare samspill i større grad enn vold som et indre psykologisk fenomen. Det er mindre trussel i å beskrive vanskelige samspill med andre enn å beskrive hva slags vold han egentlig har inni seg. Og det å gå direkte på voldsproblemet ditt, det er frarådes.
Men hva gjør vi hvis brukeren ikke vil dette her, da? Da er det viktig at den går videre inn i dette her med om brukeren har vært utsatt for vold, altså vært offer for vold selv. Hvis denne personen ikke vil snakke om det heller, så går det an å snakke om ubehagelige situasjoner eller følelser som personen har vært i. Og da er det viktig at det er konkrete situasjoner da. Jeg trenger ikke nevne navn, men det er lettere å snakke om et samspill enn å snakke om seg selv innenfra. Igjen så vil det være viktig å prøve å snakke om sinne som direkte formidlet fra bruker. Det er en inngangsdør til å gå videre. Eller at hvis brukeren er beskrevet som truende, altså at andre har gitt den beskrivelsen, så må han forhøre seg om brukerens oppfatning av dette. Det er ikke lurt å ta stilling til dette her. Det vil være lurt å være i en ikke-vitende posisjon og spørre om brukerens oppfatning. Det er veldig viktig å ta utgangspunkt i de subjektive opplevelsene til brukeren. De kan ikke underkjennes fordi de er sann bare for en person. Dette er det den personen velger å beskrive som det sentrale for han eller hun i samtalen. Og i den grad det er mulig, så går det an å gå videre etter at en person har sagt at her er det ja, jeg har gjort noen voldsepisoder, vært involvert i det, men hvis personen ikke har vært villig til å snakke om det, så skal han heller ikke gå videre på det jeg nå vil snakke om, nemlig å spørre om voldsplaner. Fordi at en ting er å snakke om det som har vært, men noe annet er å snakke om planer fremover. Og da bør han trå ganske varsomt med det siste her da. Han bør også oppfordre eller oppmuntre, hvis det går an å bruke et sånt ord, bruker han til å beskrive de følelsesmessige belastningene som de har opplevd når de har følt seg forfulgt og trua på livet. Dette er en inngangsport i forhold til at mange av dem som har voldsrisiko og har alvorlige psykiske lidelser, de har en forfølgelsesdrang forestilling. Og det å kunne åpne opp den porten slik at personen kan snakke om sin egen ensomhet i disse sammenhengene, er viktig for å kunne gå videre på temaet. Og ut fra min erfaring så er ubehaget, altså dette ubehaget som den personen har, er kanskje det eneste møtepunktet vi kan ha som behandlere, og gå videre på, gjennom at vi ofte ikke får komme nærmere enn til å kanskje være støttende i forhold til at dette her er og har vært en veldig ubehagelig situasjon for den aktuelle personen. Det kan igjen da åpne døra for videre samtaler. Man må nesten for enhver pris unngå å korrigere og snakke om alternative løsninger tidlig i en sånn samtale. Det er også kun den subjektive opplevelsen til brukeren som er møtepunktet, og korrigering og alternative løsninger vil kunne komme alt for tidlig. Så, screening av voldsrisiko. Det er veldig mange som lurer på
bør denne personen utredes? Noen vet at det er et stort arbeid å gjennomføre HCR20-vurdering, for eksempel, med det redskapet. Vår anbefaling er at en da bruker et screeningredskap som det heter Veristi, og som er utviklet i Norge og validert i Norge med god treffsikkerhet. Det som er funksjonen til Veristi, det er screening i betydning av skal denne personen gå videre til en mer omfattende utredning, eller skal den personen ikke gå videre? Og disse 10 leddene kan kodes. Når man har opplysningene om pasienten, så vil det ta 3-5 minutter å kode disse 10 leddene da, som skal vurderes. Da. Bruksområder, voksne, fortrinnsvis, av begge kjønn, med psykisk lidelse, og ca. fra 18 år og oppover. Det kan brukes i institusjon og utenfor institusjon. Det viktigste er at den ikke fortolker funnene, fordi det er jo den samlede vurderingen av risiko som skal støttes av verisk tid, og ikke omvendt. Hva så, er det neste spørsmålet. Når vi skal prøve å samle, da, vi har gjort en screening, vi har kanskje gått videre til en omfattende vurdering, men i dette tilfellet her så har vi gjort en screening, og så, hva så? Jo, den korte versjonen er at den ser på relevansen av de risikofaktorene som er funnet. Det som har faktorer som kan ha betydning for om dette blir en fortsettelse med ny vold eller ikke. Så relevansen er veldig viktig. Det er ikke nok at en finner en risikofaktor, men en må også vurdere relevansen i forhold til den aktuelle risikofaktoren og den aktuelle personen. Så det neste er å lage en form for forståelse i forhold til volden. Hva er det egentlig som driver denne personen til gjentatte ganger å være voldelig? Det samler seg risikoformulering, der det kan være forskjellige funksjoner volden har for forskjellige personer. Og det må vi prøve å forankre og kanskje forklare med en form for teoretisk modell eller teori, som tilknytningsteori for eksempel, eller sosiallæringsteori, og så videre. Når man har laget en slags forståelse for hva dette her er, så er det neste trinnet veldig naturlig, nemlig voldsrisikoscenario. Og da lager en minimum ett bestefallscenario, altså hvordan personen, hva skal til for at personen skal ha minimal risiko for å gjenta voldshandlinger, hva slags betingelser må være der når det gjelder bolig, når det gjelder aktivitet, når det gjelder behandling og kontakt med pårørende og så videre. De voldsrisikoscenarioene er i grunnen veldig viktige for håndteringsstrategiene som skal utvikles. Og i forhold til håndteringsstrategier så bruker en ofte å dele det inn i hvilken behandling trengs, hva slags oppfølging trengs i betydning av skal denne personen bo i et bokollektiv, skal han bo i egen hybel med oppfølging, og så videre og så videre. Det er en veldig viktig del av håndteringsstrategien. Og så er det det som går mer direkte på kontroll, og det handler om for eksempel hvis denne personen har gjort voldsutøving i fortrinnsvis i
ruspåvirket tilstand, så må den inn med en ruskontroll i den nye sammenhengen, altså ute i samfunnet. Den fjerde og siste er, hvis det har vært gjentagende vold mot en person, eller at det ser ut til at brukeren har blinket ut et offer, så er det veldig viktig å lage trygging for omgivelsene med utgangspunkt i de vurderingene. Og da kan det variere fra at brukeren får bare ha besøk fra mor med personal til stede, til voldsalarm for personer som er dømt til en gitt avstand til den aktuelle potensielle offeret. Hvis vi ser på relevans, da, så er spørsmålet, er risikofaktoren relevant for denne personen? Er dette viktig for voldsrisikoen? Da må man se på hva som har skjedd før, og så må man se fremover. Et eksempel er, en person har vært utsatt for vedvarende fysiske og seksuelle overgrep i oppveksten. Dette vet vi er en risikofaktor for fremtidig voldsutøving. Har denne personen fått bearbeidet dette her? Eller er disse ettervirkningene uhåndterlige for personen? Det vil bestemme relevansen av den aktuelle risikofaktoren. Hvis den har vært i behandling og har fått bearbeidet det, så er det ikke en relevant risikofaktor i samme grad som hvis den fortsatt sliter med å håndtere dette her. Igjen risikoformulering. Danne et samlet risikobilde som skal kunne forklare volden. Må veilede om hva slags tiltak som er nødvendige. Det må være individspesifikt, altså for den aktuelle personen. Og så må det være slik at det går an å teste eller å se om det egentlig er en god forklaring på volden til den aktuelle personen. Og det oppnår den som oftest med å operasjonalisere. Risikoscenario er fremtidsformulering av risiko. Når og hvordan vil denne personen bli voldelig, er et grunnleggende spørsmål. Hovedhensikten er å danne grunnlag for risikohåndtering. Og som jeg nevnte i sted, så kan dette være et bestefallscenario, verstefall, og også noen ganger et endringsscenario som kan beskrives. Men de to første er de viktigste i en sånn sammenheng. Og da må man se på hva slags betingelser som kan redusere risiko i bestefallscenarioet, og så må vi se på betingelser som kan forverre eller øke voldsrisiko i verste fall scenarioet. Og her har vi den gjennomgangen jeg gjorde i sted. Tilsyn. Hvordan skal vi fange opp risiko? Hva skal utløse ny risikovurdering? Hva slags behandlingstiltak trengs? Hva skal prioriteres? Hva slags kontrolltiltak må man ha? Hva slags restriksjoner skal prioriteres? Offerbeskyttelse, hvem er utsatt for å bli offer, og hva slags tiltak bør settes i verk i den sammenhengen. Helt til slutt så vil jeg prøve å få frem et budskap som ikke er så lett å få frem. Hvis man ser på sammenhengen mellom psykose og vold, så viser undersøkelser at det varierer fra 5% til 40% av sammenhengen som kan forklares av psykosen. Dette varierer på grunn av at undersøkelsene
i varierende grad har andre faktorer inn i beregningene når de regner ut effekten av psykose. Jo flere andre faktorer som er med i beregningen, jo lavere innslag for psykose i denne sammenhengen. Livssituasjonen forklarer mye, altså konteksten vedkommende lever i. I et utsatt nabolag så vil det være større risiko for vold. Et voldpreget oppvekstmiljø har samme effekt. Det vil si at hvis du er opplært til å bruke vold, så vil volden lettere leve videre i livet. Tidlig debut av følelsesmessige problem er også en slik faktor. Sterkt ukontrollert emosjonelt ubehag øker risikoen, det vil si spesielt i forhold til psykotiske symptom som gjør en person redd og forfulgt. Rus er en viktig, nesten avgjørende risikofaktor, men den aller sterkeste risikofaktoren i forhold til psykose og vold, det er tidlig kriminell debut, som ser ut til å være den absolutt sterkeste risikofaktoren knyttet til psykose. Jeg vil avslutte med en vismanns ord. The best way to predict the future is to invent it. Takk for oppmerksomheten.